Hei! Nå har vi kommet et godt stykke ut I stoff om regnskapsføring. Nå skal vi se nærmere på det siste delen av selve føringene vi skal lære oss I det faget her, økonomistyring. Det handler om kjøp og salg. Og når det gjelder kjøp og salg, skal vi se både på det her temaet vi inne på nå, merverdiavgift, og vi skal se på kjøp og salg på kredit. Merverdiavgift, det en omsetningsavgift på varer og tjenester. Merverdiavgiften er en av de største og viktigste inntektskildene for den norske stat. I fjor, altså 2014, så ga merverdiavgiften en inntekt til statskassa på hele 251 milliarder kroner. Det altså en form for indirekte beskatning som vi betaler ut fra forbruket vårt, fordi det belastes på nesten alle varer og tjenester. Når jeg sier nesten, så betyr det at det ikke merverdiavgift på blant annet bøker, aviser og tidsskrift, og heller ikke på helsetjenester, undervisning, boligutleie og finansielle tjenester. Finansielle tjenester, det vil si alt vi gjør I en bank, blant annet. Det å låne penger, det å få råd og tips om sparing, og så videre. Det finansielle tjenester. Så merverdiavgift, det på nesten alle varer og tjenester. Det beregnes på import, så når vi importerer varer til Norge, så skal vi betale merverdiavgift på det. Men hvis vi eksporterer varer ut av Norge, så det ikke merverdiavgift. Så det altså verdiskapning innad I landet som skal belastes med merverdiavgift. Det jo blant annet for at hvis vi skal eksportere varer, så for at vi skal være konkurransedyktige fra Norge, så det viktig at staten ikke legger på ekstra avgifter, slik at det blir dyrere for de utenlandske kundene å kjøpe de norske produktene. Derfor det ikke merverdiavgift på produkter som går ut av landet. Det også sånn at vi skal beregne merverdiavgift på varer og tjenester som vi tar ut til privat bruk. Hvis vi driver et gatekjøkken, og så spiser vi en hamburgertallerken til mat hver dag, så vil det for det første ikke være spesielt sunt, men vi skal også bokføre og beregne merverdiavgiften, fordi de varene vi tar ut til privat bruk, de jo en del av lønna vår. Det selgeren av varene som krever pengene inn på vegne av staten. Som andre ord, når vi selger et produkt til bedriften vår, så må vi legge på merverdiavgift. De pengene tar vi inn fra kundene våre, og så må vi betale det tilbake til staten I 6 årlige terminer. Vi skal komme tilbake til de terminene senere. Det per I dag 3, faktisk 4 ulike satser for merverdiavgift. Vi skal kjenne til 3 av de I faget her. Det den generelle satsen som på de fleste varer og tjenester. Den på 25%. Og så har vi det som kalles matmoms. Moms også en forkortelse på merverdiavgift. Så kan også hende høre ordet moms. Matmomsen per I dag 15%. Og det der det litt ulike satser på om vi spiser mat I en restaurant eller tar den med oss. Men vi sier at matmomsen 15% I det faget her. På transport, overnatting og underholdning. Underholdning da, sånn kinobilletter, konsertbilletter og så videre, så det per I dag en sats på 8%. Den foreslått økt til 10% I det nye statsbudsjettet. Så vi må altså vite at det 3 ulike satser å forholde seg til for vår del I faget vårt. Opprinnelig det 4, men vi skal forholde oss til 3. Generell sats 25%, matmoms 15%, og transport og overnatting, underholdning, foredøpig 8%. Merverdiavgift, det det vi kaller en flerleddsavgift. Det betyr at hvert ledd I en verdikjede betaler merverdiavgift for sin verdiøkning. Jeg har bare skrivet opp 3 ledd I en verdikjede. En produsent den som produserer varene. Grossist en som kjøper inn varer fra ulike produsenter og sender det ut igjen til detaljister. Detaljist bare et fint ord på en butikk. Altså det vi som forbrukere går og handler varene våre. Produsenten må legge merverdiavgift på det han produserer. Hvis han henter råvaren ut fra egen skog, så det verdien av råvarene og arbeidet pluss 25%. Mens grossisten han skal tjene penger på det, så han må da legge på og betale merverdiavgift for det han skal tjene på produktet. Og til slutt, detaljisten må jo også tjene penger, ellers så går det jo ikke, og skal legge merverdiavgift på verdiøkningen fra grossist til detaljist. Det siste her ble kanskje litt uklart, så det tar vi og ser litt på I en helt egen liten film. Så følg med på neste film også, så skal vi forklare ledd for ledd hvordan det en flerleddsavgift.